Kjøy! I dag skal du få se hvordan jeg klarte å runde Minecraft på under 15 minutter. Dette var gjort på en helt tilfeldig side på Minecraft versjon 1.16.1, som er den mest populære speedrunning-kategorien. Kort fortalt så er det rett og slett den mest populære speedrunning-kategorien i det mest populære spillet og speedrunnet i hele verden. Og jeg er offisielt en av Norges beste. Kjøy! Hvis du har lyst til å se meg prøve å slå denne rekorden live, så må du gjerne følge meg på Twitch, for jeg streamer der hver eneste mandag og torsdag klokka 20.00. Og i beskrivelsen så finner du også en link til Discord-serveren vår. Den kan du joine hvis du har noen spørsmål. Jeg svarer på hva som helst. Husk også å abonner på kanalen hvis du liker det du ser, og gjerne kommenter om du vil se mer Minecraft på kanalen. Nok skravling, la oss se hvordan jeg runder Minecraft på under et kvarter. Ok, her er vi. Minecraft runder på under et kvarter. Så dette er rett og slett det jeg pleier å se på når jeg spiller Minecraft. Jeg har 6 versjoner foran meg som jeg restarter nye verdener på hver og en av dem, helt til jeg finner et utgangspunkt som jeg kan gjøre noe med, basically. Her ser jeg et skipsvrak, det er ofte det jeg ser etter i starten. Finn et skattekart. Og skal være helt ærlig, så er det vanligvis ikke denne strategien jeg bruker. Vanligvis og jeg vurderte det underveis i dette runnet også, så vurderer jeg å rett og slett restarte og tenke at nei, vet du hva, jeg har ingenting på denne verden her å gjøre, det er ikke noe mulighet der. Men siden skattekartet viser at skatten er såpass nærme, altså den er på den øya som er rett her borte, så tenker jeg, vet du hva, hvorfor ikke? La oss prøve å svømme dit og se hva vi kan finne. Fordi i skattekister så ligger det vanligvis en god del bra loot, og det trenger vi. Vi trenger minimum 7 jern for å komme oss inn til Nether. Men det kan også være noen andre bonusgreier i skattekister. Jeg vet at Nether, vel, jeg har et kart, men også fordi at jeg er på nummer 9-9 i chunken, da avanserte speedrunning strats, det er derfor jeg har oppe liksom de der boksene rundt. Hva heter det for noe? Verdensbitene? Hver chunk, ikke sant? De der kantene, jeg fjerner de etter hvert. Også ganske smart å bruke TNT til å sprenge hele skiten, fordi da får jeg masse blokker. Jeg får litt stein som jeg kan bruke hvis jeg mangler for eksempel en øks. Akkurat nå så skjønner ikke jeg hvor det er blitt av wooden min, for jeg regner med at jeg fikk ganske mye, men jeg måtte plukke opp fra bakken. Jeg så ikke hvor det hadde landet en. Men jeg finner det til slutt, og kan lage meg et crafting table. Og har kommet så langt på, ja, vi er nesten på 2 minutter nå. Det er egentlig litt tregere enn det jeg vanligvis går for. Vanligvis så håper jeg å finne et skip som har en kiste som har masse ressurser i fra før av, og kanskje litt mat også, hvis jeg er heldig. Og så ikke tenke på noen skattekart i det hele tatt. Det er også en strategi som jeg pleier å bruke, hvor jeg kan finne kister som er under bakken uten å i det hele tatt bruke kartet. Men alt handler om å bruke det man har rundt seg på hver verden, fordi hver verden er unik, ikke sant? Man vet aldri hva man får. Og liksom, ja, ta avgjørelser on the fly, rett og slett, in the moment. Jeg er også på vei ut på havet, som jeg ofte gjør, fordi her kan jeg finne sånne ravines, sånn som det her. Jeg kan også bruke dører for å puste, det er en fordel. Jeg trenger flint, for flintens stil. Det tar meg en stund for å få det, men jeg ser sånne ravines med magma, og de kan jeg bruke, jeg vet ikke, kanskje du har sett speedrunning før, da er du vant til det her, men hvis du ikke har sett det, så er det her en av ganske mange avanserte, men kule ting med speedrunning. Hvis jeg hadde hatt lava der, som jeg dessverre ikke fant, men jeg ga ikke opp, jeg prøvde en gang til. Wow, kommer alltid noen forstyrre meg, typisk, draug, gå bort. Hvis jeg plasserer dører her, og bare bruker bøtta, og plasserer lavaen litt om på her, bare ommøblerer litt på lavaen her, ja, og så putter jeg en der, og så kanskje får jeg litt lava til, og plasserer enda litt mer under der, og så kan jeg fjerne dette, og så graver jeg de blokkene her. Dette tok litt lengre tid enn jeg egentlig skulle ønske, så nok en gang, det er ikke et run jeg er super fornøyd med, men hei, det er det beste run jeg har hatt så langt. Voila! Det ble en portal til slutt, ble det ikke det? Ja, vi er inne i Nether på 3,5 minutt cirka. Mye, mye saktere enn jeg egentlig hadde lyst til å være inne i Nether på, men jeg finner ut at det er en bastion i nærheten for meg. Det ser jeg ved å se på entity counteren på F3-menyen. Dette er avanserte speedrunning-strats, så hvis du joiner Discorden, så kan jeg
forklare. Vi har en egen kanal dedikert til speedrunning. Hvis du har spørsmål, eller hvis du synes det ser interessant ut, eller du har lyst til å lære noen få noen tips, eller lære noen triks, eller du bare tenker, hvordan i all verden gjorde du det? Det er hacks, jeg tror ikke på det. Så kan du komme dit med det, uansett. Dette er også bare gjennomsnittlig greie man gjør i speedrunning. Bare bruke blokker til å lage en veldig rar bro over lava. Ganske mange blokker. Litt uheldig med terrenget. Plukke også opp litt wood. Fordi det er kjekt å ha senere. Her er den bastion. Whoop-de-doo. Den er fin å ha, fordi her kan jeg finne masse gull. Og det gullet kan jeg igjen bruke til å trade eller bytte bort til de dumme piglinsene. Fordi jeg basically tar alt gullet de har i huset sitt, og så bare gir jeg det bort til dem. Og så sier de, wow, kult, masse gull. Da skal du få noe tilbake. Jeg må passe på å ikke bli drept da, fordi med en gang jeg gjør dem sint, så prøver de å drepe meg. Men det gjør jeg egentlig bare for å lokke dem ned til et sånn nøye planlagt hull her nede, som jeg lager rett bak der det er masse gullblokker. Dette er også ting som jeg har øvd på dustete mange ganger. Så tro meg, jeg har dødd ganske mange ganger på det her, og jeg har øvd ganske lenge. Her er det masse griser på vei ned i det lille hullet her, fordi de jakter på meg, men så er det såpass dumme at de ramler ned i hullet. Så da kan jeg bare fôre dem med gull. Og basically, mens de er der, så kan jeg sperre meg inn her nede, fordi her vet jeg at det er enda flere gullblokker. Den bastion som er her, heter Stables Bastion. Fun fact, det er faktisk den jeg liker aller minst, av de fire forskjellige bastion-typene. Men, altså, skal du kunne speedrunne på under 15 minutter, så må du lære deg alle. Det er sånn det, du kan ikke være, hva heter det, kresen. Nå har jeg allerede fått enderperle, og det er ganske viktig. Fordi, jeg er ikke helt ferdig her enda. Her er også en gris som står i veien, så jeg vil ikke ta unødvendig skade. Og så kan jeg få maten hans. Og det er det som er litt fint med Stables Bastion, at det spawner ofte sånn griser, som du kan bruke for mat hvis du ikke har så mye. Sjekke kiste for obsidian, det er kjekt å ha. Det kommer vi tilbake til senere. Men jeg har også plukket opp noen perler. Og det kommer godt med, fordi mens de grisene trader og gir meg alt det jeg vil ha, så kan jeg bruke en av de perlene som jeg allerede har fått til å gjøre et ganske avansert triks. Og dette kalles for en pearl hang. Altså at du på en måte henger en perle. Fordi jeg vet allerede nå hvor det er et fortress. Jeg vet ikke om du så det når jeg kom inn i Nether. Men jeg har allerede spottet hvor det er et Nether Fortress. Så jeg kaster en perle, og så skrur jeg render distansen min ned. Det så du sikkert. Og hva skjer? Vel, ingenting. Den perla registreres ikke. Den på en måte bare henger i lufta, der er navnet. Så at når jeg nå går ned her, så kan jeg bare plukke opp alle tingene som de har tradet meg, som forhåpentligvis er nok til å fullføre resten av runnet. Og det ser at, ok, dette ser bra ut. Men i stedet for å måtte gå hele den veien tilbake igjen, så kan jeg rett og slett bare holde fast. Ja, jeg bruker å kaste bort litt tid her. Dette er litt timeless faktisk, fordi jeg burde egentlig bare hatt store baller og bare stukket av. Men nå kan jeg øke render til distansen min, og så pop. Nå er jeg inne i lava, men heldigvis hadde jeg brukt flamme... Hva heter det på norsk? Flammebrygg, flammemotstandsbrygg, et eller annet sånt. Fire resistance, basically. Så nå, jeg har også notert meg hvilken retning jeg må dra. Vet at det er liksom mot vest, og at fortresset er mot nordvest. Litt mer wood. Dere skjønner kanskje snart hvorfor. Men her er fortresset. Voila, jeg trodde det var litt lengre unna enn det faktisk var. Det kunne virke som en dårlig idé, men slapp av, jeg har kontroll. Jeg tar sjanser, ok? Men trust me, jeg har kontroll med de tingene jeg gjør. Hvis jeg skal spille safe her, så blir ikke det her et run på under 15 minutter, ikke sant? Så jeg må bare kaste perler og spille risky, og håpe at jeg ikke faller i avgrunnen. Dette er selvfølgelig ting som jeg har øvd på veldig mye. Sånn at noen ganger så går det galt uansett, men heldigvis ikke denne gangen. Håper nå at alle de flammeskrømtene, ja, jeg kaller det flammeskrømt fordi jeg har Minecraft på norsk. Jeg håper at alle dem kommer til å, eller så mange som mulig, kommer til å gi meg Blaze Rods. Fordi jeg trenger det, og jeg trenger det kjapt. Det er 50% drop rate, så jeg håper rett og slett bare på å ha flaks. Noen ganger har jeg flaks, noen ganger har jeg ikke flaks. Men akkurat nå ser det bra ut, for nå er det mange av dem som allerede har droppet.
Og jeg grav vekk litt området her for å få så mange blazes til å spåne hver syklus da, kan man si. Så har jeg også hitboxene på fortsatt, og det har en mening, men den meningen er litt ut av vinduet nå. Så nå handler det egentlig bare om å få tak i så mange flammestaver som mulig. Heldigvis, jeg var veldig lucky når det kom til ratesene på det. Og da kan jeg egentlig bare, fordi jeg har fått så mye obsidian i Bastion, altså mer enn 10, så kan jeg lage en portal her. Og jeg sjekker også koordinatene mine og ser at, vet du hva? Jeg bygger denne portalen på et sted hvor strongholdet kan spåne. For det er noen koordinater hvor det er sånn, det kan ikke spåne et stronghold her. Det er basically sånn spillet koder at strongholdet kan være noen steder. Kan også ikke være noen andre steder. Her er også en ganske avansert strategi. Jeg måler nøyaktig vinkel på hvor det øyet her går. Og så kopierer jeg rett og slett den lokasjonen og den vinkelen. Dette må være veldig, veldig, veldig nøyaktig. Så det er ikke så enkelt som det ser ut. Men hvis jeg kopierer de koordinatene og kaster mer enn ett øye som oftest, så kan jeg bruke et eksternt program for å få sannsynlige koordinater til det nærmeste strongholdet. Dette er helt lovlig. Å bruke i speedrunning. Det står i regelboka. Det var en stor debatt om dette skulle være tillatt eller ikke. Jeg var personlig egentlig motstander av det, men det ble tillatt. Og det virker kanskje som en veldig stor game changer, men stol på meg, det er faktisk har mye mindre å si enn man egentlig skulle tro. Fordi jeg måtte jo komme meg til dette punktet her i et run uansett, og det gjør ikke en brøkdel av runsen engang. Jeg ser nå, hvis du ser på toppen av skjermen, så ser du at det er basically 100% sjanse for at det er strongholdet, eller kanskje 99,8 eller noe sånt, 99, et eller annet, for at det strongholdet har generert 896 blokker unna. Jeg drepte også noen, hva er det heter? Sau? Noen sauer. Jeg drepte noen sauer, fordi jeg trenger ull, og jeg trenger også litt å spise. Jeg var kanskje litt pingle, litt grann safe, men vet du hva? Dette runnet hadde så stor sjanse for å bli under 15 minutter at jeg tenker, vet du hva? Det må jeg faktisk gjøre. For jeg vil ikke stå som en dust i end og liksom mangle ting jeg trenger. Jeg kan avsløre det mens vi er på vei mot strongholdet, at grunnen til at vi har samlet string, ull og vi trenger wood og sånne ting, er fordi at vi skal crafte senger. Disse sengene skal brukes for å lage, vel, jeg skal faktisk bruke det til å sove først. Men etter det, når vi kommer til end, De av dere som har prøvd å sove i end, vet at det funker ikke. Og det får ofte fatale konsekvenser. Men hva om det fantes en strategi som gjorde at de konsekvensene, fatale konsekvensene, ikke gikk utover deg, men heller enderdragen? Så stay tuned til slutten av denne for å se hvordan det gjøres, hvis du ikke har sett det før, for det er faktisk ganske kult. Jeg er på vei mot strongholdet. Det er også litt lurt å ha med vann. Vurderer jeg nå, alt det her handler om å vurdere ting utifra hva du ser. Skal jeg mine mer wood, eller mine heter det, altså hva skal jeg gjøre utifra de omgivelsene jeg har rundt meg? Og det er det som jeg synes er så kult med speedrunning og Minecraft og denne kategorien her, er at denne siden har ingen sett noensinne. Jeg er den første til å se den, og jeg må bare bruke omgivelsene og det jeg har rundt meg og det jeg har på en måte lært meg til å finne raskeste veien i mål. Det er ikke sånn som Super Mario, hvor alle sammen vet hvordan banen ser ut, og du skal bare komme deg til den flaggstangen og gjøre det samme om og om igjen. Vel, det er noen ting som er lurt å gjøre om og om igjen for å trene, men du vil aldri kunne vite hva du har foran deg. Så det er grunnen til at jeg synes at dette er så utrolig, utrolig kult, og nok en gang, hvis du har lyst til å joine Discorden, så er det bare å følge linken i beskrivelsen, for den er rett her nede, og det er selvfølgelig helt gratis å joine, og det er bare å si hei. Du får også varsel der når jeg går live på Twitch, eller når jeg laster opp video og sånne ting. Og så er det gøy. God stemning. Du kan skravle og poste, promotere dine egne greier. Vi er et community som har veldig lyst til å se hva folk holder på med. Uansett, nå innser jeg at det er på tide å grave seg ned i den chunken, og akkurat ved de koordinatene, der hvor strongholdet 99,6% sannsynlig er, og på den klokka som er oppe til høyre, Så ser vi hvordan vi ligger an i all verden. 13 minutter
og 13 sekunder in game time, og vi inne i strongholdet. Det ganske raskt. Her handler det rett og slett om å bare... Det er litt flaks, selvfølgelig, men også litt å vite hva som er de mest sannsynlige veiene å gå. Og jeg tenker rett og slett nå at... wow, jeg trenger ikke å tenke mer. Jeg fant det. Jeg har allerede gjort den vurderingen før jeg klarte å si det. Jeg er på vei inn i end. Let's go. Jeg har nok øya til å komme meg inn. Jeg er her. Dette, this is it, liksom. Det er ikke en... ja, det er så liten prosentandel av runs som i det hele tatt kommer seg hit. Så nå er det snakk om en del nerver. Og jeg kan si såpass at jeg husker runnet, såpass at jeg vet at jeg ikke har sett på klokka her, siden jeg begynte å grave ned cirka. Jeg aner ikke. Jeg vet at det er mulig at dette kan bli rekord. Og husk at rekorden min er 15.54 fra før av på dette tidspunktet. Så jeg tenker, ok, dette har potensialet. Jeg har også kraftet senger, endelig. Og plutselig velger dragen å gå inn mot midten. Og nå skal vi endelig få se hvordan det gjøres. Og der var dragen rett og slett død. Dette ser enkelt ut, men stol på meg, det er ganske millimeter presist. Jeg tror jeg gjorde en ting. Jeg tror jeg gjorde en greie. Og det var reaksjonen min. Det var faktisk reaksjonen min. Jeg tror jeg gjorde en ting, jeg tror jeg gjorde en greie. For dette var midt på natta. Dette var, jeg vil nesten ikke tørre å si tidspunktet på, altså det var sent. Døgnrytmen min var ødelagt, men det var veldig gøy. Og jeg ble selvfølgelig veldig, veldig glad, selv om jeg kanskje ikke hadde fysisk eller mental kapasitet til å uttrykke det, så var det veldig gøy. Uansett, dette var Minecraft fullført på under et kvarter. Hvis du har lyst til å se meg prøve å slå denne rekorden, fordi ja, jeg tror absolutt at potensialet mitt er mye, mye større enn det her. Så hvis du har lyst til å se meg spille Minecraft, streame, ikke bare Minecraft, men andre spill, ta så følg linken nede i beskrivelsen til Twitch-kontoen min. Der kan du følge meg, det er helt gratis. Og der streamer jeg hver eneste mandag og torsdag klokka 20.00. Anna, kommenter GG og si fra hvis du har lyst til å se mer Minecraft-videoer. Da sier jeg rett og slett bare tusen takk for at du så på. Det var denne videoen, og ja, til neste gang. Takk for maten.